Hva kan gjøres her i Tromsø for at dette paret kanskje slipper å bo i buss? Det er i hvert fall to grep som kan gjøres fra kommunens side. Det ene er å se til Danmark og bygge ut gode, rimelige utleieboliger, hvor vi altså låser prisene fast, så du får en trygg og forutsigbar leiepris i en bolig av god standard. Det fungerer flott i Danmark og kan fungere flott i Tromsø. Det andre er å se til Sandnes kommune, som altså kjøper opp tomter, regulerer dem, og kommunen gjør det. Så setter de en pris, en fast pris, og så er det da utbyggere konkurrere om å bygge best mulig til den prisen. Kun da kan du få kontroll på prisene, mens Høyres løsning er egentlig bare å regulere tomter, og så vente på at private skal bygge ut. Og da skjer det jo ingenting. Det ser vi i Tromsø og Oslo. Det er altså en svær boligreserve som ikke bygges ut, fordi private ikke får nok profit. Da bør heller kommunen, mener vi, ta ansvar og sette spaden i jorda og bygge ut rimelige utleieboliger, og også lage tomtselskap for å bygge ut boliger til kjøp og salg.